Jeg heter Michaela Bjørndal. Jeg er 33 år og kommer fra Nesodden. Jeg er kapellan i Hamar, og her har jeg jobbet i 2 år. Min arbeidshverdag her i Hamar, den er veldig spennende og varierende. Den er aldri kjedelig. Jeg føler at jeg gjør noe nytt hele tiden, egentlig. Selv om jeg nå har vært her i 2 år, så det føles godt å være litt tryggere på en del arbeidsoppgaver, men jeg føler også at det skjer noe nytt hele tiden. Ved å jobbe i en by som Hamar, så innebærer det et høyt antall med begravelser og bisettelser. Og det er et arbeid som jeg finner veldig meningsfylt. Og jeg kommer tett på de pårørende. Og min rolle blir å bære og løfte frem en fortelling. Jeg er også en del på besøk på eldre- og pleiehjem. Og det kan være ganske utfordrende, for i motsetning til andre ting, så er ikke ordene så viktig. Men der er det min tilstedeværelse og kontakt som er helt avgjørende. Jeg synes det er utrolig gøy å jobbe med konfirmanter. De er i en sårbar fase. Og få lov til å gi dem en følelse av tilhørighet i kirka. Og kanskje gi dem noen verktøy. Det håper jeg at jeg kan gjøre som kapellan. Innlandet som fylke er et utrolig flott område med både store fjellområder og sjø og byliv samla. Det å få være prest i Hamar, da føler jeg at jeg står virkelig i sentrum av Innlandet. Og det kjenner jeg spesielt når jeg står bak alteret i Hamar domkirke og dørene åpnes. Og jeg ser rett ned mot torget og Mjøsa. Jeg håper at flere vil se mot Innlandet som et fremtidig arbeidssted. Her er det utrolig bra mennesker og et godt sted å være.